morgen. Snu oss, prat med smekken. Ah. God kveld og velkommen til Snusprat med Smøkki. Og i dag skal vi se på Kapten White Strong Slim etter å ha fått et par forespørsler om Kapten i det siste. Og jeg synes at akkurat denne her, den hørtes fin ut for min del. Og dette blir første gangen vi ser på Kapten på kanalen. Jeg har vel bare hatt en 3-4 bokser tidligere. Og jeg har, for å være helt ærlig, sett på dette som billig snus, budget snus, og derfor ikke vært så interessert i å se nærmere på dem. Samtidig så har jeg ikke noen dårlige minner ifra dem som jeg har testet tidligere. Men aller først så er det noe vi lyt taler så vidt det er om, for jeg ble fikk tilsendt en artikkel laget av Kreftforeningen for ukes tid siden. Og jeg vil si minimalt med negativt om dem, altså, for de gjør virkelig mye bra, men dette her henger sammen med nikotinprat-videoen, så jeg kan ikke la vare å nevne det. Og artikkelen den handler om tobakk og påvirkning i sosiale medier. Der ble jeg og et par andre folk nevnt, på YouTube-delen så var det vel tre av oss, basically som negativ innflytelse på barn og unge. Det var ikke noe anklager, ikke direkte anklager, men det var jo det som var tema i artikkelen. Og en av de første setningen var tobakk dreper, og det er vanskelig å nekte på det, men når? Når skjer det? Jo, det skjer hver røyking. Så slutt å svartmale alt som er da. Kom med noen snusfakta, for snus redder liv, for faen. Har fått noen kommentarer på den forrige videoen, og det er ingen som bestrider at det er nitrosaminer, TSNR i tobakk. Bare vis meg at pasteurisert snus er et problem, så skal jeg holde kjeft. Hvorfor blir ingen syke? Ingen blir syke til snus, men se på amerikansk dip. Litt andre stats der. Og det skulle slettes ikke forundre meg om slike videoer som dette her blir forbudt i Norge, og at jeg må slette alle snusvideoer på kanalen en dag. Om det skulle skje om en uke eller to, så blir jeg ikke forundret. Jeg så jo det at alle sigarsjappen, Solsigar, Augusto, Sørensen, måtte jo slette alt innhold de hadde på Instagram for eksempel. Nå var jo det riktig nok reklame, men jeg ser for meg at all fremming av tobakk vil bli forbudt etter hvert, anmeldelse eller ei. Hvis jeg finner at artikkelen, så legger jeg en link til den i beskrivelsen om du er interessert i å se. Men nok om det, skal jeg ikke kaste bort mer tid på dette, da er det kapten-tid. Ikke et merke jeg har noe kjennskap til i det hele tatt, kan vi vel egentlig si. Og det gjør det jo enda litt mer spennende å få teste det ordentlig. De har litt diverse i line-upen, men jeg valgte da altså Kviet Strong Slim. Ja, fint med litt tobakk i disse legemiddel-nikotin-tier. Da tar vi en kikk på porsjonen. Veldig behagelig porsjon, mjuk som bærer deg, 14,4 gram snus i boksen, 24 porsjoner, så 0,6 gram per porsjon, og det er 16,6 milligram nikotin per gram. Fuktigheten den oppleves som ganske standard for White. Ah, på topp vil jeg si det er en mild til medium sterk tobakksmak, altså ikke en sterk smak, men selve styrken på tobakken. Det er også en del salt, og det er bergamott. Det ligner ikke direkte på General, og det var noe som jeg var veldig spent på. Det er både tobakk, og det er citrus i bergamott, men det er annerledes. Jeg tror ingen hadde tatt feil i en blindtest, altså. Den gjør sin egen greie, men ikke så voldsomt at det er noe fullstendig nytt og spektakulært. Det er veldig enkelt, og det er veldig nice. Det er en snus med tobakksmak. Og jeg var ikke helt sikker på om jeg skulle ta med dette, for det smaker ikke lakris. Av og til synes jeg kan komme noen hint. Jeg lurer på om det er på grunn av saltet. Virker litt feil å ta det med, men for det er jo ikke en lakrissnus på noe sett. Men jeg merker dette av og til, så da blir det med lel. Men det er ikke ofte. Jeg vil kalle denne her for ganske mild overall, med innslag ta medium med tanke på tobakken. Og jeg liker smaken godt, altså. Den er mild og rund. For mye tobakk, det smaker ikke godt. Her er det midt i blinken. Og ikke noe dårligere enn General. Rennemessig så greier den i seg veldig fint, for kvit, og da prater vi om snus altså, ikke all white. Kvit betyr ikke rennefritt. Jeg synes for eksempel at General kvit porsjon, den kan renne en del. Nå er det riktig nok et par-tre år siden jeg har brukt den, men Kapten har virkelig minimalt med drip. Brukt i over halvannen time, ikke noe renning. Ja, og søver vi et par timer med Kapten i kjeften, ikke noe problem.
Så et par ord om nikotin, for det er da 16,6 milligram nikotin per gram i denne kapten, og det synes jeg er en kjempeflott styrke. Jeg vet at en del av dekk synes jo ikke noe under 20 er godt nok, og det synes jeg er veldig snodig. For vi gredde oss jo med maks 8 i over 200 år, og så enda mindre enn det i tusenvis av år, om vi skal ta med røyking. Så dekk for bare drive på, tøffinger. Jeg for min del synes 8-16 er helt knall, så da er denne snusen midt i blinken med tanke på nikotin. I hugget mitt så har jeg en lignende rant som denne nikotinprat-videoen når det gjelder styrke på snus de siste årene, men vi får se om det blir noe egen video, veldig usikker på det. Det er vel den som burde hete nikotinprat, egentlig da. Jeg setter pris på at vi har gått opp fra 8, og jeg kan godt like en 45 fra 10 til 1, men å bruke 26 dagen lang, det ser jeg ikke poenget med. Det er godt med en pils, selv om det står 9,6 på bordet si. Ah, kunne ha vært litt større porsjon, 0,6 gram, det er minste laget, men med såpass med nikotin og en knallgod smak, så funker det fortsatt, og jeg kan egentlig ikke trekke noe særlig for det. Jo nærmere 1 gram, jo bedre synes jeg, men mange liker jo at det er hakket mer diskret. Og dette er en tradisjonell og ordentlig snus, og da passer det at vi tar lukta mot slutten, slik jeg egentlig foretrekk å gjøre det. Ganske mye sitrus i lukta, ikke overveldende, men bergamot er litt snodig, altså, for det er ikke in your face med sitron. Og det blender så bra sammen med tobakk. Jeg tror ikke det er for å maskere lukta til tobakk nå. Det er mulig det var det som var motivet i gamle dager. De visste ikke helt hvordan de skulle blende dette, kanskje en dårlig avling eller et eller annet slik. Men det lukter kjempedigg, ta kapten. Mye fruktig sitrus og lys, earthy, litt søt tobakk. Som for øvrig minner meg veldig om det jeg har hengende i loven akkurat nå, as we speak. Ikke noe vondt å si om lukta, det er det jeg sa, og det er bare niceness. Og da er det sikkert noen som lurer på om kapten kan være en erstatning for eksempel General Kvit. For det er jo en veldig stor prisforskjell. Kapten kostet rundt 49 kroner da jeg kjøpte denne her på Grensesnus for et par uker siden. Begge er kvite, det er tobakk, det er bergamott, men de er forskjellige altså. Jeg vil ikke si at kapten er noe dårligere. Det er vanskelig å konkurrere med et såpass etablert navn som General. Men det er kanskje på tide at de får en konkurrent, og da vil jeg absolutt nominere denne. Jeg kommer helt klart til å kjøpe kapteinatt i fremtiden når jeg har lyst på en kvit snus med tobakksmak, for jeg synes denne her er bedre enn General kvit porsjon, som jeg synes er, kjedelig, og i tillegg synes jeg at den renner for mye. Så jeg er veldig fornøyd, og det var artig å lande på noe såpass positivt. Jeg kan absolutt se for meg at dette her blir en reoccurring-karakter, altså veldig bra saker. Anbefales på det sterkeste. Da sier jeg takk for meg, takk for at du så på, og smekky ut! Lillehammer, lillehammer. Lillehammer, lillehammer.